Mye av dagens samfunn er bygd opp på tillit. Dessverre så benytter svindlerne stadig vekk mer sosial manipulasjon til å påvirke denne tilliten og utnytte denne tilliten. De bruker dette til å stresse deg til å gi fra deg personopplysninger. Det kan være via e-post, hvor det haster med å opprette en konto, eller endre og gi detaljer i forbindelse med utfasing av kodebrikker for banken. Det som er viktig er at man er bevisst på hva man har foran seg av informasjon. Aldri gi ut personlige opplysninger på nett, eller på telefon, eller på SMS. Hvis du blir utsatt for disse tingene, så er det viktig at du tar kontakt med banken din hvis det er økonomi inne i bildet. Sjekke kontoutskrifter, sjekke informasjonen man har tilgjengelig, og eventuelt ta kontakt med politiet hvis man føler seg utsatt for svindel. Hvis du er bevisst, hvis du gjør disse grepene og sikrer deg, så er du tryggere når du er på nett.